Vi fortsetter på den troendes autoritet. Og som Lars nevnte, og som vi nevnte litt sist gang, det er en autoritet som vi har i oss selv. Det er en delegert autoritet vi har fått fra Herren. Det er veldig viktig å skjønne det. For noen får noia, noen får bli nesten dårlig, at de selv skal befale, de selv skal begynne å tale til, for det er så uvant. At skal jeg befale Gud? Nei, det er ikke Gud du befaler at han skal gjøre noen ting, men du bruker den autoriteten han har gitt deg og taler på vegne av han. Det er derfor vi bruker navnet Jesus, for navnet Jesus er det navnet som er over alle andre navn, så når du taler og taler navnet Jesus, så skapas det, for det er han som er signatøren, eller om man skal bruke det ordet, det er han som er godkjenner det du gjør. Det som jeg sa sist gang, hvis det kommer en langtrader og lyskrysset er ødelagt, så er det manuell dirigering, så det står en liten dame på 1,40, men hun har politiskyltet der, og da stopper den langtraderen, ikke for at hun dame er så spesiell, men for at hun har politiskilt, hun har politietaten bak seg, så hun representerer noe som er mye større enn seg selv. Eller hur? Og sånn er det med deg og meg også, at det er ikke du og jeg oss selv som er spesielle, men vi har fått delegert autoritet fra himlen. Du har fått Guds autoritet, Guds makt, og vi bruker den på vegne av ham. Er vi enige i det? Så når Jesus sendte ut om 12, det gikk vi gjennom litt sist om Matteus 10, det kan du bare skrive opp. Matteus 10, 5-8, og likadant Lukas 9, 1 og 2, så sendte Jesus ut om 12. Han gav dem makt til å kaste ut alle onde andar. Han fikk dem makt til å helbrede alle syke, oppvekke døde og rense spedalske. Det var en delegert makt som Jesus gav til disiplene. Men uten Jesu delegering så hadde de ikke kunnet gjort noen ting, er vi enige i det? Så det er ikke disiplene som er spesielle, det er ikke du og jeg som er spesielle i oss selv, men vi har jo fått delegert denne makten. Så vi også i Lukas 10, der Jesus delegerte til 70 andre, og gav dem samme befaling, at de skal helbrede syke, oppvekke døde, rense spedalske og forkynne de gode nyheterne for alle mennesker. Og når vi snakker om de tingene, så må vi hele tiden skjønne at du befaler Peter og dem. Peter og Johannes kom i Apostlene 3 til en mannen som var lam. Han hadde ligget der i 42 år. De hadde kanskje båret han dit hver sabbat, for da visste de at folk er hyggelige, de slenger i litt penger i tiggeskålen, så han fikk litt mat den uken som er. Men nå kommer Peter og Johannes, de er på vei å passere mannen inn i templet for å være med i bønnens time. Og så ser jeg Peter dunke bort til Johannes. Johannes, sa ikke Jesus at vi hadde fått samme makt som han hadde? Sa ikke Jesus at han ga at vi skulle gjøre det samme og enda større enn ting? Jo, det hadde han, sa han. Det er helt riktig det, sier Johannes. Men hvordan kan vi da gå forbi han karen der? Han ligger der, han kan jo ikke gå, han kan jo ikke gjøre noen ting. Har vi virkelig fått samme sak, så går vi tilbake og så fikser vi det her. Og så Peter og Johannes går tilbake og får øyekontakt med denne gutten, eller denne mannen på 42 år, som sitter og har aldri gått i hele sitt liv. Og Peter sier, se på oss! Hvorfor sier han det? Det er for å få oppmerksomheten vekk fra seg selv. Så nå så han på Peter, og han håpte da å få et eller annet, helst å få en gave, for det var jo det han satt der for. Og da sier Peter, sølv og guld, det har jeg ikke. Men så sa han, men Jesus, nå ber jeg til deg at du skal rese opp denne gutten i Jesu navn. Han gjorde ikke det. Han sa, sølv og guld har jeg ikke, men i Jesu Kristi Nazarens navn, stå opp og gå, sa Peter. Så han befalte mannen å reise på seg, så tog han honom med hånden og reiste ham opp. Og han begynte å gå og ødele hele bønnemøtet. Takk Gud for ødelagt i bønnemøtet. For mange bønnemøter er så kjedelige, de er til å spy av iblant, eller hur? Men her blir hele bønnemøtet ødelagt, for her kommer denne mannen på 42, han må jo bare ha haft tennstikker nesten noe godt i, for han har jo ikke haft noen muskler, han har ikke haft noen ting. Det må jo ha vært helt jätterart å se denne mannen hoppe og skutte, for han har jo ikke brukt den eneste muskel på 42 år i benen. Hopper og jättebegeistret, det hele taket, han forstør hele bønnemøtet. Det er jubel og begeistring, men Peter bad ikke om helbredelse, han befalte helbredelse. Og det er det du og jeg har fått, og vi har fått delegert autoritet, men det er jo ikke for at Peter er spesiell, Peter er jo ingenting. Peter betyder liten stein. Så Peter, du er liten stein, og på Petra, på denne klippen at Jesus er Messias, den levende Guds sønn, på den oppenbaringen,
Det betydde Petra, det er klippe, men Peter betydde bare liten stein. Så Peter, du er liten stein, men jeg skal bygge menigheten etter hvert, og den skal bygges på en klippa som er åpenbaring at Jesus er Messias, den levende Guds sønn. Så den balansen der er så viktig å skjønne. Og vi så på avsluttet sist gang i Lukas 10 med om 70, og så går vi, du kan gå til Lukas 10. Så du har fått delegert makt, du har fått delegert autoritet. Du har fått makten fra himmelen. Og det er jätteviktigt. Og her når vi snakker om de tingene, så klart så vokser vi inn i de her tingene også, eller hur? Så det er klart, Gud ser jo, for hvis jeg misbruker Guds makt, for eksempel det kommer, når jeg kjører hit idag, så kom det 20 cykler, som tur var så skulle jeg bare til evangeliehuset. Men de ligger 4 i bredd, vet du. Og du kommer ingenstans. Hadde jeg bare sagt, Jesu namn flyttet på, da hadde de ligget i grøft alle sammen, hvis jeg hadde fått den autoriteten, eller hur? Og det er ikke så bra, for da hadde jeg misbrukt den autoriteten. Men jeg har jo sagt det mange ganger. Og takk Gud for at jeg hadde ikke... Men der er det med når vi tar imot den autoriteten, så vokser vi da også i hva skal man si, hvordan vi bruker den. Så at vi kan... Og det har med tunga som vi kommer ha i neste modul, død og liv i tungens vold. Og der taler vi lika mye til oss selv også. Viktigheten, hvordan jeg styrer min tunga. Så den makten, den auktoriteten, Gud kan ikke legge mer på min tunga og min kraft før jeg kan begynne å styre min tunga. Og det er jo ikke å legge noen byrde på meg, men det er jo for at jeg skal skjønne at du vokser inn i de her tingene, og du har fått allting i Kristus. Alt er gitt der, men så vokser du kjennskapen til de tingene. Du vokser, for annars hadde de her 20 syklister, de hadde ligget på jorda her borte. Men jeg sa ingenting, for jeg visste jeg har jo bare et halv minutt til allikevel, så nu kan jeg ta det lugnt, jeg er ute i god tid. Men annars er det verste jeg vet, det er cyklister på disse smale veier. Hva gjør de her? Det er to ting som alltid kommer fram hver vår, det er cyklister og hundskit. Jeg vet ikke hva som er verst, altså. Men sånn er det bare. Aha. Men autoriteten vi har. Lukas til hunden, cyklister det verst. Lukas 10. Og da skal vi se vers 17, så kommer disse 70 tilbake til Jesus. De 70 vendte så med glede tilbake og sa, Herre, til og med dæmonene er oss underlagt i ditt navn. Ikke det fantastiskt? Så de var jättegina, de var yes, de kom glada tillbaka. De kom ikke deppa tillbaka. Det var glede bland disse 70. Till og med dæmonene er underlagt i ditt namn. De säger ikke hur duktiga vi var. Nej, det var delegert fra Jesus. Så det er ikke du og jeg som får noen ære. Vi peker tilbake til han med en gang. Men det er jo kul å se når en lam går. Det er jo kjekt å tenke på det etterpå noen dager. Du lander jo ikke så fort. Men du vet at det er han som skal ha æren. Men så sier Jesus til dem. Jeg så Satan falle ned fra himlen som et lyn. Så han sa, det var vel ikke så spesielt det der som dere opplevde. Nu, jeg har jo slengt ut Satan. Han slengtes ned som et lyn. Så det var jo... Det dere opplevde var jo nesten ingenting. Men så ser ni vers 19. Men se, jeg gir dere makt til å trampa på slanger og skorpioner. Jeg gir dere makt over all den makt fienden har. Og ingenting skal på noen måte skade deg. Det gir deg trygghet. Gir deg hvile. Du har makt. Du har autoritet over ormar og skorpioner. Det er alltid bilder på djevelen i Bibelen. Allting er lagt under dine føtter. All makt over fienden har du fått, og ingenting på noen måte skal kunne skade deg. Det er ganske bra. Ja. Det er den autoriteten vi har fått, hver enkelt troende, og det her er före korset. Det er også viktig. Her har ikke Jesus beseiret djevelen enn. Han har ikke tatt makten ifra han ennå. Det her er före Jesus tar oss knuser han helt og hållet, for det sker på korset. Men Jesus är från himlen, han är från Gud. Han har auktoriteten i sig själv. Eller hur? Men han har inte vunnit tillbaka den än, för det gör han först på korset. Men så säger Jesus, det är ett av de mest missbrukta versen i vers 20. Här kommer alla religiösa in. Ja men kära Gud, du ska inte glädja över det ånden är underlagt. Glädja dig hellre över att deras namn är skrivet upp i himlen. Du ska inte vara så upptatt med dessa demonerna vet, och dessa sjukdomar. Du ska vara glad att du har namnet i himlen. Men det står ju inte det.
Du må jo lese versen før og versen etter, men så rykker de ut, og det er typisk. De som aldri har kastet ut en demon, de bruker det veldig mye. De som aldri har sett en syk bli helbredet noen gang, de bruker alltid det verset. Men det Jesus sier, at mens du kaster ut demoner, mens du helbreder syke, mens du demonstrerer den makten og autoriteten du har fått, når du gjør det, så skal du huske på det viktigste er at du er frelst. For sen sier han i vers 21, i samme stund fryder Jesus seg i ånden og sa, jeg takker deg, far, Herre over himmel og jord, for at du har skjult dette for de vise og kloke, men åpenbart det for det umyndige. Slik er det, far, for det er velbehagelig for deg. Så Jesus, han stund frydet, han var jättebegeistret, at det her hadde de skjønt. Hva hadde de skjønt for noe? At de skulle kaste ut demoner, at de skulle helbrede syke. Det tyckte Jesus var helt fantastisk. Men når vi gjør de tingene, så må vi huske på hva som er viktigst. Så vi hugger ikke hodet av hverken det ene eller det andre, men ofte så blir det at religion er det verste som finnes, for det tar alltid kraften vekk fra det Gud vil gjøre. Sen finns det andre ting som vi var borte på, Lars og jeg på noen ting nu, så vi ikke skal prate om hva det var, for det her går ut på nett, men det er så mye krist som har fokus på seg selv. Jeg har kraft, så kom til meg, så skal jeg be for deg, så kommer du få noen ting av meg. Det er tull. Vi tror selv at vi har noen ting, men alle som er troende har fått den samme makt, samme autoritet, samme kraft som oppvekte Jesus fra det døde, bor i oss alle sammen. Den har jo noen kommet kanskje lengre i vandringen med Herren, har sett det fungere med, så vi har jo forbilder og sånn, men når vi, som vi har sagt tidligere, vi ber for dere, vi ber for andre, så ber vi ikke at ni skal få noe nytt fra oss. Vi ber at det du har allerede skal vekkes opp i deg. Og hva gjør vi da? Da knytter vi deg til Herren og det han har gitt deg, og ikke deg til oss. Og det er jätteviktigt, for det er så mye, for du kan bygge noe stort, du kan bygge noe veldig stort på deg selv hvis du bygger på den måten. Og det er litt olika tankegång fra olika världsdelar og olika måter man jobbar det på. För då ska du underordna, du ska ju dit, du ska ju datt, du ska lyda mig i allt och så blir du knyttet till mig hela tiden. Visst du har ett behov så kommer du till mig. Nej, du kan gå direkt till Herren själv. Men så bygger man upp då ett ministry om sig själv. Det är mitt namn som blir stort, det är Jesus. Nej, det är Jesus som är stor. Det är kun han som är stor. Och han bor i dig och han bor i mig. Han bor i oss allesammans. Och när vi får packat ut det, og menigheten reiser, så det vi snakket om, Lars nevnte sist time, og den tsunamin som vi tror kommer. Vi har sett bølger av vekkelse, og lest om bølger av vekkelse. Da har Gud reist opp en mann eller dame, eller to, tre menn eller dame, som har gått i fronten, og den her bølgen har kommet, men så har den forsvunnet igjen. For når han eller hun døde, så forsvann det med den personen. Men vi tror på en tsunami, og en tsunami kommer ikke på bølgetoppen, den kommer underifra, fra havsdypet, og så slår det inn skikkelig. Og det er når menigheten, hver enkelt troende, begynner å reise på seg, da kommer en tsunami. Og da spiller det ingen roll hva du heter for noen ting, vet du, for det er Jesus som bor på innsida. Og når det skjer, når den tsunamien kommer, så kommer vi innhøste den her kloden som aldri før. Mennesker kommer bli frelst overalt. För då är det inte att du ska springa till Åskar, du ska springa till ditt, du ska springa till Pensacola, du må dra till Azusa Street. Du må... Nej, det är överallt. För du är där. Du är bärare av Guds kraft, du är bärare av Guds makt, du är bärare av Guds auktoritet. Allt är möjligt för dig och Jesus tillsammans. För dig och Jesus är ingenting omöjligt. Du och Jesus är alltid auktoritet. Lars har en god vän jag har mött. Han är inte god vän med mig. Jag har bara mött honom. Stipe Thomas heter han. En tuff kar. Han åker upp i området där man helst inte ska dra så mycket om man inte vet vad man håller på med. Ingen är frälst. Finns ingen menighet i det hela. Han säger, Herre, det är bara du och jag som är kristna här. Vad gör vi nu? Och 17 000 har blivit frälst och menar. Och det växer på sig, känner du. Och han är tuff, han går rätt in där ingen annan tör att gå in, där går han in, för han vet vad han har fått för någonting. Jag tror på att vi ska se det mer med att vi reser oss upp, glädje, för all makt, alla ormar och skorpioner har han gett oss makt, vi ska trampa på det. Det betyder att vi ska springa och klampa och trampa på ormar och sånt, som det var en stund,
Jerusalem hadde en skiva som hette «Vi skal trampa på ormens hode». Det er klart, jeg skjønner jo hva du mener, men djevelen er krosset. Hans skalle er knust av Jesus på korset. Hans autoritet er tatt ifra han. All makt i himmel og på jorden tiller han. Har han all makt? Hvor mye er det kvar da? Om han har all makt? Det er jo ingenting kvar da. Er det ikke sånn? Og hvis Jesus har tatt alle våpen ifra han, hva har han for våpen da? Ingen våpen. Så han er jo stripped naked, står det engelsk. Han er kledd naken av Jesus. Altså han er tilintet gjort, for Jesus kom for å tilintet gjøre djevelens gjerninger. Men så som Lars så kommer djevelen, han brøler som en løve, han roper og skriker for å skremme deg og tro på den feilaktige rapporten. Det du suser i hodet ditt, så skriker du, og alle har vært der, eller hur? Du har et problem, det eker i hodet ditt, har du oppdaget det? Og det roper til deg, men der er det å vokse inn i det her mer, nei, det her godtar ikke Jesu navn. Bare taler imot deg, hva det nå er du sliter med. Jesu navn forsvinner. Og hvorfor er det så viktig med kampen? For kampen er i sinnet vårt. Ikke i din ånd, for din ånd er fullkommen, den er perfekt. Men tankene dine, sinnet ditt, det er derfor du tar tanker til fanget ifra hodet og legger det under Kristi lydene. For det der makt, det der kampen er, men du har fått autoritet. Det er derfor Filippe 4 sier sånn, at når du har bønneben, når du har problem, når du har bekymmer, så skal du komme fram for det for Herren i påkallelse, bønn med takk. Og da skal Guds fred som overgår all forstand bevare ditt hjerte og dine tanker i Kristus. Eller hur? Men du kommer med påkallelse. Påkallelse, hva betyr det? Det betyr at du påkaller Gud. Det er du som er Gud. Det er du som er stor. Det er du som er himmelen som jorden skaper. Du påkaller han for den han er. Og når du har påkallet han for det behovet du har, om det er sykdom, økonomi, hva den er, det behovet du har, det kanskje er bekymring, det kanskje er uro, men så påkaller du han for den han er i den situasjonen du trenger, og så begynner du å se, wow, du er du prest innenfor Gud, du taler ut og har et fellesskap med han. Derfor, når du da vet hvem han er, så kan du legge bekymringen hos han, og da kommer du endre tankene dine, for du begynner å fylle tankene, for du kan ikke tro på seier og nederlag samtidig. Hvis du tenker nederlag i skallen din 24-7, det er klart du kan ikke forvente å leve i seier da. Det går jo ikke så lett. Ja. Det sier seg selv. Og alle de her tingene som har med tankelivet, nå har det litt, men det har med autoritet, for du tar tag i dem her. Du har makt og autoritet. Du påkaller Gud i din situasjon, og så kommer du med bønnen. Gud, nå ser du mitt behov. Jeg vet at det her er hva du sier, hvem du er. Så nå ber jeg til deg, og så takker jeg, for du tar påkallelse i bønn med takk. Så kommer du med bønnen. Takk, Jesus, for at du er min kilde. Takk for at det er du som fyller. Takk for at det er du som gjør. Og så begynner du å takke. Takk, Jesus, for at du har svart.